Hei, da er jeg tilbake. Da fortsetter jeg litt. Jeg tror jeg har bedre lyd nå enn i stad. Jeg håper det er grei lyd. Denne her heter også Landets lov. Jeg tenker jeg fortsetter på de banene der. Altså på Landets lov. Og sikter mot hvor, altså prøver å snakke om hvor vi skal. Hvor er vi skal. Det som kommer etterpå oss, og så videre. Altså Hei, Trond. Nå så er det jo sånn at Amerika har et ego. Jeg snakka om det i forrige video. Er det grei lyd? Lyden var litt dårlig i stad. Nå har jeg myggen. Hører du dunking her når jeg dunker? Myggen. Nå har jeg på meg myggen. Men uansett, jeg tenkte jeg skulle snakke om Altså, nå så er det egoet i Amerika som styrer verden. Ego via The Empire State New York styrer verden. Hallo, Trond. Og jeg trakk linjer tilbake igjen til gamle Israel via Tønsberg opp til Trondheim. Via Trondheim, gjennom England og opp til Amerika. Altså, jeg trakk en linje fra gamle Israel. For at, må huske på at de 10 tapte stammene ut av gamle Israel, de flyktet 700 år før Jesu Kristi fødsel opp til Nord-Europa. Så den eldste Altså, hvis det er en ryggrad noe sted i global sammenheng, så er det jo de første israelittene som rømte ut av gamle Israel. De 10 tapte stammene som blei nordeuropeerne. Sånn som Astrid Lindgren har skrevet mye om det her. Astrid Lindgren er inne på det med de 10 tapte stammene. Hun snakker om brødrene Løvehjerte. Og så da har vi da også Ronja Røverdatter, som er mer contemporary i forhold til at det er ei plyndreskute. Og så har vi Emil i Lønneberget, som blir satt i skammekroken når han nevner de 10 tapte stammene. Han sier, men lærer, er ikke vi av de 10 tapte stammene ut av gamle Israel? Og så sier læreren, fy, det får du ikke lov å si. Stell deg i skammekroken. Det sier læreren, lærerinna, til Emil i Lønneberget. Så Astrid Lindgren, hun vet at vi er de 10 tapte stammene ut av gamle Israel. Brødrene Løvehjerte som slåss imot dragen. Sigurd Dragedreper. Brødrene Løvehjerte imot dragen. Dragen som er Queen Elisabeth-blodlinja. Den romerske blodlinja. Som døde i 1815. Brødrene Løvehjerte. Astrid Lindgren vet at vi er de 10 tapte stammene ut av gamle Israel. Og det her er 700 år før Jesu Kristus fødsel. Og det betyr at den eldste ryggraden i verden i forhold til den sivilisasjonen vi er en del av nå, den går ut av gamle Israel og så opp til Tønsberg. Fra Tønsberg til Trondheim. Fra Trondheim via England og så til Amerika. Og så tilbake igjen til nye Israel. Jeg kan ta det igjen. Gamle Israel, Tønsberg, Trondheim, eller Kongenes hjem, England, og så Amerika, og så tilbake igjen til nye Israel. Altså, det er en sånn global ryggrad som går igjennom hele Altså vår globale kropp. Altså, vi har en global kropp, alle sammen. Og den ryggraden går ut av gamle Israel, Tønsberg, Kongenes hjem, Trondheim, over til England, så til Amerika, så tilbake igjen til nye Israel. Altså, det er menneskekroppet i en sånn sirkel, på en måte. Nesten som Zodiac-kalenderen. I det store og det hele. Og i Amerika nå så er Altså, The Empire State New York er egoets stat. Det er imperiets stat. Det er Romas stat. Altså, The Empire State, New York, er egoets stat. Og når de knerter Wall Street-børsen, som planlagt for å ta ut den kunstige dollaren, så faller banksystemet også. Når de knerter banksystemet og børsen, så går alle de falske markedene, altså Babeltårnet, Babylons tårn. Og da er det sånn at menneskeheten gjenfødes sammen, fordi vi har alle vært i den samme båten, og vi skal av den samme båten samtidig. Så når de knerter systemet,
så gjenfødes vi samtidig. Altså, vi korsfestes samtidig. Og en korsfestelse er en fødsel. Og det betyr at altså de to hjernehalvdelene som har blitt utviklet i mors mage, hver for seg, venstresiden for seg, høyresiden for seg, de blir koblet sammen i fødselen. De blir koblet sammen i fødselen, og så blir hjernehalvdelene koblet sammen med livets tre, altså de vitale organene i kroppen, i fødselen. I prosessen av at vi går av skipet over til land, via krisen. Så det betyr at via krisen så korsfestes menneskeheten i sin helhet. Også Amerika, fordi de har kjørt vannlov på seg selv via The Empire State New York. På alle statene. De har satt hele menneskeheten, inkludert seg selv, i samme båt. Sånn at vi skal gjenfødes når vi går av den båten samtidig. Og på den måten så blir vi én verden. Fordi vi har blitt født inn på den samme båten, generasjon etter generasjon, etter generasjon, etter generasjon. Og nå ligger den båten til kai i The Empire State New York. Donald Trump har vært kaptein, og han har skjøt, og han har kjørt skuta inn til land. Og altså hele menneskeheten illumineres samtidig. Illuminasjonene begynner å stå på egne bein. Altså vi kommer ut, vi gjenfødes, vi blir et levende menneske. Vi manifesteres på land etter vi har vært i mors vann. Så skal vi manifesteres på land. Og det kommer til å, altså det kommer til å bety at Amerika mister sitt ego. Fordi alle får kronen til Jesus. Alle får glorien til Jesus via korsfestelsen. Jeg bare ser på føniksen på dollaren til høyre side. Riktig side, right, riktig. Over føniksen så finner vi kronesjakran, som også er glorien til Jesus. Fordi før Jesus, og før alle de andre profetene, så hadde vi bare føniksen. Føniksen blei til alle profetene. Alle profetene kommer fra føniksen, alle sammen. Og på dollaren på høyre side, på riktig side, right side, på riktig side, så har vi føniksen som reiser seg. Altså det symboliserer at noe nytt skal reise seg ut av asken. Og over føniksen så har vi kroneshakran, som også er glorien. Og når vi får kroneshakran, så legger vi bort egoet. Da legger vi bort egoet. Og det betyr at Amerika kommer til å legge bort sitt ego når de blir korsfestet. På lik linje med alle andre. Og det igjen betyr at Amerika kommer til å måtte følge sitt hjerte. For at Jesus Kristus peker på sitt hjerte etter korsfestelsen. Etter han har fått glorien, etter han lyser, etter han har blitt opplyst, etter oppstandelsen. Så peker Jesus Kristus alltid på sitt hjerte. Det er bare oppsøkte på nettet. Og etter Amerika mister sitt ego, så må de begynne å lytte til sitt hjerte. Da må de begynne å lytte til sitt hjerte. Og hva er så Amerikas hjerte? Jo, det er Norge. Amerikas hjerte er Norge. Norge er den største, altså det er grunnstenen til det som har blitt Babylons tårn. Men allikevel så er en like stor oppside i Norge. Undersiden er enorm. Altså, bakdelen i Norge er enorme i forhold til det å kunne skape, i forhold til det å kunne være et fritt menneske akkurat nå. Fordi vi er grunnsten til Babylons tårn. Grunnsten til den katolske tro som ble Europa. Europa som ble Babylons tårn via The Empire State New York. Og alt er sentralisert opp i et kunstig øye, opp i den kunstige dollaren. Og alt henger i én sytråd, hele greia. Og fordi at Norge er grunnstenen til Babylons tårn, så blir det tilsvarende oppside i Norge. Altså, hvor verre, jo bedre. Hvor verre, jo bedre. Oppsiden blir tilsvarende i Norge.
tilsvarende at vi har vært grunnstenen til dette tårnet i 1000 år. Så blir oppsiden tilsvarende. Det er noe greie med at jeg får... Så jeg tar det igjen hvis det er noe nye. Kan dere ikke bare invitere inn mennesker og dele det? For det er veldig viktig for at... Altså, vi er grunnstenen til Babylons tårn. Vi er grunnstenen til den katolske tro. Men det er for at Norge ble underlagt Roma sist. Derfor har vi bare vært 1000 år innen Roma, mens resten av Europa har vært 2000 år. Og etter de klarte å underlegge seg Norge, så tok det hele en ny vending. Da begynte imperiet å vokse i en helt ny vending. Altså, de la grunnstenen for denne vendingen sin, imperiet i Norge, etter de hadde underlagt seg Norge, oppe i kongenes hjem i form av Nidarosdomen. Den 1000 år gamle Nidarosdomen, som ble grunnstenen til det som har blitt Babylons tårn. Altså, det var ikke meningen at den grunnstenen skulle bli Babylons tårn, men den ble lagt der som den første stenen i det som i dag har blitt Babylons tårn. Så derfor står Babylons tårn, dette tårnet med det ene øyet, det står i Norge, og det vil komme ned i sitt eget fotspor her i Norge, i kongenes hjem i Trøndelag. Fordi vi er så avhengig av globalismen, sentraliseringen og så videre. Alt går innom her. Men på grunn av at undertrykket er sterkest her, fordi at tårnet står her, så vil oppsiden bli tilsvarende bra. Hvor verre, jo bedre. Alle dine bakdeler blir dine fordeler. Alle dine fordeler blir dine bakdeler. Den siste blir først, den første blir sist. Så hvor verre, jo bedre. Hvor verre, jo bedre. Og når tårnet går ned, så korsfestes hele menneskeheten. Hele menneskeheten korsfestes, fordi vi har vært alle i samme båt. Altså, alle er inne under den private sentralbanken. Alle sammen. Vi er alle i samme båt, også Amerika og den gamle verden, Europa og Roma. Vi er alle blitt plassert i den samme båten. Og det er for at vi skal gjenfødes samtidig i det vi i fellesskap forlater den båten. Så når de knerter den falske dollaren, så tar vi ut markedene, og da vil også Amerika korsfestes. Amerika vil også korsfestes samtidig. Det er ingen som slipper unna. For at de har kjørt vannlov på seg selv, på de amerikanske statene. For der borte har vi to stater. Hver stat er to stat. Den ene er vannet, og den andre er landet. Og The Empire State, New York, har Wall Street, har finansiert kommunismen, har finansiert nazismen, og har den mest dominerende sentralbanken i verden. Den mest dominerende sentralbanken i verden, som kjører vannlov på hele verden. Og der finner vi egoet. I New York så finner vi egoet til Amerika. Det er derfor Donald Trump har sklidd rett inn. Altså ego. Altså det handler om... han representerer New Yorks ego. Og så er han en Kristus-skikkelse som blir bært frem til korsfestelsen. Donald Trump. Og han kommer til å bli korsfestet samtidig med resten av menneskeheten. For at når tårnet går ned og treffer Norge, så vil oppsiden i Norge bli tilsvarende bra som tårnet. Så det kommer til å være rett ned, og så vil det være rett opp igjen. Men det vil være tilsvarende positivt. Fordi vi vil bli tilsvarende fri. Og oppsiden og gleden og lykken av det som kommer, kommer til å være tilsvarende bra. Hvor verre, jo bedre. Alle dine bakdeler blir dine fordeler gjennom skiftet. Og sånn er det faktisk i praktisk. Altså det er et eller annet, det er ikke så, det virker som at jeg har snakket for mye, men altså sånn er det faktisk i praksis også. Sånn er det faktisk i praksis også, for at under Norgesveldet så var England under Norgesveldet. England var en del av Norge, også Danmark og Sverige var fylker i Norge. Det var små fylker i Norge, Danmark og Sverige. Først. Og derfor stemmer det jeg sier,
Altså 700 år før Kristus fødsel, så rømte de 10 tapte stammer ut av gamle Israel, og de bosatte seg først i Norge, i Tønsberg. Og det er også Kristin Amundsen kommet frem til. Det samme. De bosatte seg først i Tønsberg, og så etablerte de Kongenes hjem og Norgesveldet etterpå. Og i Norgesveldet så fantes det noen fylker, og et av de fylkene var Danmark. Et annet fylke var Sverige. Og så ble fylkene utvidet til å bli Danmark og Sverige. Fra Norge. Norge som var kjernen. Og fylket Danmark var på østsida. Akkurat som, altså ned til Østfold og opp til Romerike. Ned til Østfold og opp til Romerike på østsida. Romerike. Opp til Romerike. Der var Danmark. Fylket Danmark i Norge. Og det ble, altså ut av Norgesveldet så vokste Sverige og Danmark. Og da stemmer det jeg har kommet frem til, at alle de 10 tapte stammene endte opp i Norge først, sammen. De kom hit sammen til Norge, og så har de gått ut av Norge etterpå. Men Norge var det stedet hvor de etablerte seg først i Nord-Europa. Aller først. De 10 tapte stammene ut av gamle Israel, de slo seg ned i Norge først, alle sammen. Og ut av Norge så vokste England, Sverige, Danmark og alt det andre. Derfor hadde vi Norgesveldet som var sentrum. Under Norgesveldet så lå England, Sverige, Danmark, Australia, Island, Grønland og enda mer. Norgesveldet var svært. Altså, England var under Norgesveldet. Det betyr også at Benjamin stamme slo seg først ned i Norge. Og så flyttet Benjamin stamme over til England. Så, altså de 10 stammene ut av gamle Israel, de slo seg først ned i Norge. Alle sammen. Og så spredde de seg ut fra Norge. Det er derfor Norgesveldet var så dominerende, for at det startet her, og så styrtes det her, alt styrtes herifra. Ut av Norge. Og derfor var også England under Norge. Derfor var også England under Norge. Og så oppdaget, altså når paven kom etter hvert, så oppdaget, altså Leif Eriksson oppdaget Amerika 500 år før Columbus. Og han var etterkommer av en av de 10 tapte stammene. Så det jeg prøver å si er at England har vært under oss, eller vi skapte England. Vi skapte England, og vi etablerte Amerika. Nybyggerne, de 10 tapte stammene, vikingene, oppdaget og etablerte Amerika. Først, de var her først. Akkurat som i Norge. De 10 tapte stammene slo seg først ned i Norge. Og så hadde Danmark et fylke, Sverige et fylke. Jeg vet ikke om England hadde et fylke, sannsynligvis. Og så spredde de seg ut. Og så ble det Norgesveldet. Norgesveldet ut av Norge, selvfølgelig, det sier seg selv. Norgesveldet kom ut av Norgesveldet. Norgesveldet som er Nord-Europa. Det sier seg selv. Og det betyr at, altså, det betyr at vi skapte England, det betyr at vi skapte Amerika. Det er det det betyr. Og når Babeltårnet går ned, når Babylons tårn går ned, så slipper Amerika egoet sitt. Og når de slipper ego, når de mister ego, så må du lytte til hjertet ditt. Akkurat sånn som Jesus Kristus forteller deg, hvis du søker opp bilder av ham på nettet. Hvor glorien er tilbake og han skinner, etter oppstandelsen, så peker Jesus Kristus på sitt hjerte. Så når Amerika mister sitt ego i korsfestelsen, for de kommer til å være, altså alle er med, også Amerika. Så når de mister sitt ego,
så kommer de til å måtte lytte til sitt hjerte. Og hvor er så hjertet til Amerika? Jo, det er i Norge. Så derfor blir oppsiden tilsvarende bra i Norge. I forhold til at det her tårnet står. Så oppsiden blir tilsvarende bra. For at det er vi som skapte England, det er vi som skapte Amerika. Fordi vi er de 10 tapte stammene opprinnelig. Alle de 10 tapte stammene startet fra Norge. Alle de 10 tapte stammene startet fra Norge. Ut av Norges velde. Ut av Norges velde. Altså det sier seg selv, det hadde vært Sverige-velde. Eller danske-velde. Men det var Norges veldet. Så det sier seg selv. Så det Kristin Amundsen og mange andre har kommet frem til, hun sier til meg at Danmark var et fylke i Norge. Sverige var et fylke i Norge. Og så har hun beskrevet hvor det lå. Og det er fordi at de 10 tapte stammene, alle sammen, slo seg ned i Norge. Og det startet i Tønsberg, og så Kongenes hjem etterpå. Derfor har vi en sånn pilgrimsreise ned til gamle Israel, eller ned til nye Israel fra Tønsberg. Det går en sånn sti fra Tønsberg ned til Israel. Folk pendler dit hvert eneste år fra Tønsberg. Det er en sånn pilgrimssti som bare er der, akkurat som fra Tønsberg opp til Trondheim. Sånn pilgrimssti som folk går hele tiden, natt og fram. Du kan gå og søke det opp på nettet, så ser du det er en sånn pilgrimsside. Der du ser, det er en sånn sti mellom Tønsberg og Trondheim. Den samme stien, den går videre. Den samme stien som går mellom Tønsberg og Trondheim, den går videre ned til Israel. Så de kom fra gamle Israel opp til Tønsberg, og så opp til Trondheim, og ut av kongenes hjem, så skapte de Norgesveldet, som inkluderte England. Og så kom paven, og da rømte vikingene og nybyggerne over til den nye verden. Altså de 10 tapte stammene fra Norgesveldet rømte over til den nye verden. 500 år før Kristoffer Kolumbus, romersk-katolske Kolumbus. Så se hvordan Roma alltid har kommet etter. Roma har alltid kommet etter, og så har Israel alltid ligget foran, fordi de er i førstefødte. De går foran. De fødes først. De er Guds utvalgte. De er i kontakt med vår far i himmelen, med høyresiden av hodet. Så når Babylons tårn har sin grunnsten i Norge, og denne konstruksjonen er 1000 år gammel, og har endt i The Empire State, New York, med den babylonske Statue of Liberty, så kommer oppsiden av at tårnet forsvinner til å bli tilsvarende i Norge. Vi kommer til å få en tilsvarende oppside, fordi Amerika kommer til å miste sitt ego i korsfestelsen. Og det betyr at Amerika, som blir hodet på mennesket i global sammenheng, vil måtte lytte til sitt hjerte, som er Norgesveldet. Så det betyr at de kommer til å lytte til oss, ikke andre veien. For at de blir hodet på mennesket, og vi blir hjertet. Fordi vi er hjertet bokstavlig talt, historisk sett. Så hvis du ser hele kloden som ett menneske, så blir det sånn. Men da må du se hele kloden som ett menneske. Da blir det sånn at vi, altså Norge, blir hjertet på mennesket. Så hvor verre, jo bedre i det store og det hele. Ok, Norge har, altså nordmenn har det verst. De har det best, og de har det også verst. For at situasjonen er veldig svulstig i Norge. Så vi har en nannystat, men den største krisen med Norge er at det ikke er noen krise. Så vi har nannystaten der, men samtidig så er det en krise. At vi ikke har noen krise er krisen. Så derfor er det verst, selv om det er best
Allikevel så er det verst, for at tårnet er her. Men når tårnet går ned, så vil det bli tilsvarende oppside i Norge for folket på dette landet, i forhold til at dette er hjertet til den globale organismen. Den globale organismen, altså hjertet, er i Norge. Norgesveldet. Altså det, for at de 10 tapte stammene startet herifra, så gikk de ut. Ut, altså 750 år før Kristus fødsel, så invaderte det assyriske imperiet gamle Israel. Og da la de 10 tapte stammene på flukt til Nord-Europa. Dette er 700 år før Jesu Kristus fødsel. 700 år før. Det er 700 år. Altså de hadde 700 års forsprang. Og da var det ingen i Nord-Europa. Hvis ikke det var samer, eskimoer. At det er noe der. I forhold til... Men det er en egen historie. Men uansett, Israels folk, de kom hit 700 år før Roma. Eller før... Ja, de kom hit først. De 10 tapte stammene ut av gamle Israel flyktet altså 700 år før Jesu Kristi fødsel opp til Nord-Europa. Og så slo de seg ned i Norge alle sammen. Det er det jeg har kommet frem til. For Kristin Amundsen, hun sier til meg at Danmark hadde et fylke i Norge, og Sverige hadde et fylke i Norge. Det er det hun vet. Hun vet det. Hun har masse greier på det. Og Danmark lå på østsiden. Jeg er på vestsiden i Vestfold. Jeg er i Vestfold, mens Danmark lå på østsiden i Østfold. Fra Østfold og opp til Romerike. Det er jo ganske langt stykke. Fra Østfold opp til Romerike. Det var Danmark fylke i Norge. Et eget fylke som het Danmark. Og så, altså, alle de 10 tapte stammene... Altså, hvis Sverige hadde et fylke, og Danmark hadde et fylke, så er det ganske sannsynlig at alle de andre stammene også hadde et fylke. For at Dan stamme, ut av gamle Israel, Dan stamme ble Danmark. Dan stamme ble Danmark. Så det sier seg selv at hvis alle stammene endte opp i Norge, i Norgesveldet, så fikk hver og en av de sitt fylke. Så det er sannsynlig at det har vært 10 fylker i Norgesveldet. I det opprinnelige. Altså startet med 10 fylker, og de 10 fylkene gikk ut til å bli Norgesveldet. Det startet med 10 fylker, og så ble det de 10 fylkene Norgesveldet. Hvis du skjønner. I og med at det er Dan stamme i Danmark. Det er Dan stamme i Danmark. Og Danmark var et fylke i Norge. Så er det veldig sannsynlig at alle de andre 10 stammene, eller alle 10 stammene hadde sitt fylke i Norge. Og så ble det Norgesveldet. Og så Benjamin stamme var en av de stammene, og det ble England. Så en av de stammene var Benjamin stamme, og det ble England. Og Danstamme ble Danmark. Og så utvidet det seg fra Norge som sentrum. Norgesveldet, kongenes hjem i Trøndelag. Så derfor skapte de 10 tapte stammene ut av gamle Israel, skapte England via Norge. De skapte England via Norge. Og det samme gjelder Amerika. Amerika ble skapt via Norge. Altså grunnlaget. Fordi at de 10 tapte stammene var i Amerika før Judas stamme og Simeons stamme var her. De 10 tapte stammene var her først.
Så det, det er akkurat som de sender ut folket sitt for å befrukte seg. De sender ut folkemassene for å befrukte landarealet, og så kommer de andre etter. Sånn har det vært hele tiden. Folket sendes ut for å befrukte, slå seg ned, skaffe seg, liksom, slå seg ned, og så kommer Judas stamme og Roma etter. Sånn har det vært hele tiden. Men det er veldig relevant det her altså. Det er veldig relevant, kan dere dele det, for at hvor mer jeg får inn, jo dyktigere blir jeg å formidle det også. For det handler litt om hva som du er på, altså du, publikummet er med på å, for å få det ut, publikummet. Men uansett, altså det er sånn det henger sammen, altså at vi vil få en tilsvarende oppside i Norge i forhold til hvor hardt svulsten sitter i her. Fordi at tårnet står i kongenes hjem der oppe, og det er bygget ut av kongenes hjem. Sentralisert opp i The Empire State New York, og nå er det bare en sytråd som holder hele forbanna økonomien i lufta. Hele den falske dollaren, som er alle valutakurser. Altså, den falske dollaren er alle valutakurser i verden. Det er én valutakurs. Det er én havstrøm som har ledet til citizenship fram til land. Det er kun én havstrøm som har ledet skuta, som vi alle er ombord på, frem til sin destinasjon. Det er ikke flere havstrømmer som har ledet én skute. Det kan ikke være flere havstrømmer som leder én skute. Det må være én havstrøm som leder én skute. Derfor er den ene falske dollaren, det er den eneste valutaen som finnes. Fordi den falske dollaren, den har ledet oss frem til destinasjonen, som er The Empire State New York. Så når de knerter banksystemet og den falske dollaren, børsen, Wall Street, så kommer Amerika og resten av verden til å gjenfødes, korsfestes. Og da kommer Amerika, som blir nye Egypt, til å miste sitt ego. På lik linje med alle andre. De mister sitt ego. De får kronesjakran, og de mister ego. Og da begynner du å styre etter hjertet. Da er det hjertet som styrer med en gang. Og hvor er så hjertet? Jo, det er Norgesveldet, som skapte både England og Amerika. Derfor blir oppsiden tilsvarende bra i Norge når tårnet går ned. Hvor verre, jo bedre, alle dine bakdeler blir dine fordeler. Alle dine fordeler blir dine bakdeler. For at du må se det hele i global sammenheng. Altså, hvor verre, jo bedre. For at det er bra i Norge, men den største krisen med Norge er at det ikke er noen krise. Så det betyr at det er egentlig helt forferdelig i Norge. Det verste stedet av alle. Og det stemmer jo. Det er jo sånn det er. Det er jo sånn det er. Det er jo, altså, folk i Norge må bære byrden av det babeltårnet. Og det er et helvete for folk i Norge. Rett og slett. Og det er følelser som er ekte. Så folk flest i Norge har det ikke bra. De fleste later som de har det bra, kanskje. Men folk flest, de har det inni seg ikke bra. Så i realiteten så har ikke folk det bra. Selv om de får masse gratispenger fra systemet og så videre. Allikevel så har de det egentlig ikke bra, for at det er helheten som er problemet, som gjør at det er jævlig. Og når det slipper, så vil det altså da bli en oppside som er tilsvarende smerten. Oppsiden er tilsvarende den smerten vi har hatt. For at Norge skapte England, Benjamin stamme, hadde et eget fylke i Norge. Det sier jeg nå, jeg er sikker på det. Jeg har ikke bekreftet fra alle kildene, men fordi at Danstamme hadde Danmark-fylke, så er det veldig sannsynlig at alle de andre stammene også hadde sitt fylke i Norge. På dette landarealet her. Det lange landarealet.
Det er veldig sannsynlig at Benjamins stamme også hadde et eget fylke i Norge. Og så ble Benjamins stamme om til England. Derfor skapte vi England. Vi, de 10 tapte stammer ut av gamle Israel. Og så nybyggerne fra Nord-Europa, de 10 tapte stammene, flyktet over til Amerika etter Leif Eriksson. Så grunnlaget til både England og Amerika er de 10 tapte stammer ut av gamle Israel, ut av Norge, ut av Norgesveldet. For at, altså det her er 700 år før Kristus fødsel, så rømte de hit. Det var ikke noe Roma, og det var ikke noe Juda. Ikke noe Roma, og ikke noe Juda. Det var bare de 10 tapte stammene. Et folk som rømte og havnet her. 700 år før Kristus fødsel, og så har det gått enda 1000 år før Roma kom. 1700 år før Roma kom hit. Så vi har levd her i 1700 år før Nidarosdomen. Så i løpet av disse 1700 årene så hadde vi Norgesveldet. Og alt kom ut av Norge, selvfølgelig. Det er derfor det var Norgesveldet. Jeg sa det hadde vært Sverigeveldet, eller Danmarkveldet, eller Englandveldet, men det var Norgesveldet. Det er for at stammene de slo seg ned her først, og alt kom ut herifra. Alt kom ut ifra fylkene. Så når egoet slipper i Amerika, så vil vi få tilsvarende oppside her. Så da kommer Amerika til å lytte til sitt hjerte. Og det betyr at Per Olav Breivang, hvis du er her, du sa velkommen etter når det gjelder direkte demokrati. Og da var det, altså var det vi hadde. Det var det vi hadde under Norgesveldet. Vi styrte etter direkte demokrati. Det var samme type modell, direkte demokrati. Så Per Olav, han sier at når jeg sendte han en link fra Amerika, det var et kongressmedlem som hadde foreslått direkte demokrati i kongressen. Det var en egen artikkel om det. Så sendte jeg den til Per Olav, og så sa han velkommen. Ja, de kommer etter, var det han sa. Velkommen etter, de kommer etter. De kommer etter. Så det stemmer at, altså, de ligger etter, bokstavlig talt. Fordi vi har skjært igjennom. Vi har allerede skjært igjennom. Så vi har sagt ifra. Vi har på en måte brytet sirkelen. Vi har brytet sirkelen her. Kastet ringen. Brytet sirkelen. Vi har kastet ringen og brytet sirkelen. Sånn at tårnet går ned. Så når vi har brytet sirkelen, så har vi hogget oss igjennom sånn at fødekanalen åpnes, Rødehavet åpnes, sånn at vi alle kan skli frem til illuminasjonene. Fordi vi har brytet ringen. Vi har brytet ringen i Norge. Det er derfor det skjer. Fordi det har startet med oss. Fordi vi har brytet ringen. Så det kommer til å ende veldig, veldig bra for Norge til syvende og sist. Men først så skal det Norge vi kjenner, altså imperiet, skal bort. Imperiet skal helt bort. Og så kommer oppturen. 1000 nye år. Jeg håper byen som på tunet står får blomstre i nye 1000 år, som det står på Slottsfjellet. Jeg håper byen som på tunet står får blomstre i nye 1000 år. Altså i Tønsberg så innrømmer vi at ting suger. Vi håper denne byen kommer til å blomstre i nye 1000 år. Vi lever i håpet. Fordi at her i Tønsberg så suger det. Alt suger i Tønsberg. Og vi innrømmer det til og med. Fordi vi håper denne byen en eller annen gang kommer til å blomstre i nye 1000 år. Vi vet jo at det kommer til å skje. For at vi skjønner spillet i hele tegningen.
Men allikevel så skriver vi det sånn, fordi vi er litt ydmyke sånn offisielt sett. Vi vet jo at byen kommer til å blomstre i 9000 år. For at Tønsberg er jo det, altså gamle Israel, Tønsberg, Trondheim, kongenes hjem. Og så kongenes hjem, England, Norge, kongenes hjem, eller kongenes hjem, Amerika. Jeg kan ta gamle Israel, Tønsberg, kongenes hjem, England, Norgesvelde, Amerika. Sånn blir det. Og det blir en slags global ryggrad. For det her handler om 700 år før Jesu fødsel. Det er 700 år før Jesu fødsel. Og det er ryggraden. Den globale ryggraden. Altså det startet med ryggraden. Hvor er den globale ryggraden? De globale historiske linjene. Hvor er de? Fordi det er den globale, globale ryggraden. Det er de globale historiske linjene. Og det her er 700 år før Kristus fødsel. Så rømte de 10 tapte stammene opp til Nord-Europa. Derfor er det sånn at Israel, Tønsberg, kongenes hjem, England, Norgesvelde, Amerika, det er liksom bånd av ryggraden i Israel, og så er det opp til Amerika som blir hodet. Gamle Israel opp til Amerika som blir hodet. Via Norge, England. Det er den globale skapelsen, og via hjertet. Vi blir hjertet. Livets tre. Fordi Amerika blir nye Egypt, og Egypt er hodet på mennesket. Nye Israel er light of the world, optik thalamus gland, som er midt i hodet. Så nye Israel og nye Egypt, altså Amerika og nye Israel, er hodet. Og så går ryggraden fra Amerika via England, via Norge, kongenes hjem, Tønsberg, og ned til gamle Israel. Det er hele skapelsen i ett. Og det er Amerika som har ego nå. Amerika har ego. Og når Wall Street og banken der borte går, som planlagt, så kommer de til å slippe ego, og de kommer til å se se inn i sitt hjerte. De kommer til å se inn i sitt hjerte etter svarene. Og fordi vi har brytet igjennom, vi ligger foran, så kommer vi til å kunne gi dem svarene. Det er sånn det blir. Jeg lover deg, det er sånn det blir. Hvorfor tror du Tommy Robinson blir arrestert nå? Jeg visste at han kommer til å bli arrestert. 1,5 år i fengsel. Dømt uten rettsak. Altså, det har ikke vært noen rettsak. Han har bare dømt 1,5 år. Jeg visste det kommer til å skje. Det samme kommer til å skje med Alex Jones. For han forsvarer. Altså han er en litt gråsone. Litt mer gråsone. Men David Icke for eksempel i England. Han kommer ut og trekker pluggen på. For at han driver og angriper Israel i annenhver posting. Og alle de andre. Jordan Sater og mange av de andre. Som angriper sionistene. Fordi sionistene, altså Sion, Anne Kraft snakket om det siste gang her, i forrige video. Sionisme kan oppsummeres med tempelet på innsiden. Og det er det motsatte av imperialisme. Det er derfor vi skal ha bort imperiet, fordi at sionisme er nasion. Det er nasjon, nation, nazi og sion sammen, nation. Jesus fra nazi, fra Nazaret og Sion. Nation. Jesus og Sion sammen blir nation. Kongen er tilbake. Jesus i oss alle. Nazi, altså Nazaret. Jesus fra Nazaret. Nazi og Sion. Nation. Illumination. Illumination. Illuminati. Nasjon. Det er alt med Sion
Men sionismen er nasjon, og det handler om tempelet på innsiden av kroppen. Det er det motsatte av imperiet som de har brukt 250 år på å rigge for å rive hele dritten til slutt. For at de skal skape nasjoner, og så skal de rive imperiet samtidig. Selvfølgelig trenger de 250 år på det. Altså, de skal skape noe, og så skal de rive noe samtidig. Derfor trenger de disse 250 årene. Derfor kunne de ikke knerte hele dritten med en gang og være ferdig med det. For at de må skape nasjonene også. Og det er det de har gjort ved å plante ryggraden ned i frimureriet fra Illuminati. Så har de gitt oss alle en ryggrad ovenifra og ned. De har puttet en ryggrad inn i kroppene våre via frimureriet Illuminati. Så de skaper nasjoner, og de har trengt 250 år på det. Og vår mor er Babylon den store. Og så har de formet oss i Babylon den store. Gjennom sentralisering og avvikling og kommunismen og nazismen og alt mulig har vært med på formgivningen i prosessen. Og så har de sentralisert det opp via The Empire State New York, som finansierte både kommunismen, nazismen, Wall Street, sentralbanken i New York. Det er Empire State Building, med King Kong som på toppen som detter ned. Det er litt av en historie, altså. Jeg sitter og tenker på om jeg skal skrive bok på det. For det burde egentlig være... For det er veldig vanskelig å ta et så stort bilde med så mange elementer involvert. Det er jo derfor de har skrivet Bibelen, for faen. Altså, de har skrivet Bibelen. Jeg sitter og lurer på om jeg skal skrive Bibelen på nytt, ja. Det er det jeg sitter og lurer på. Skal vi skrive Bibelen på nytt? Om det er, Bibelen er jo det jeg snakker om, alt sammen. Fordi det er kroppen vår. Og hele verden skapes som en kropp. Så Bibelen er jo boka som jeg egentlig har lyst til å skrive. Men allikevel, altså, det er helt vilt. Men det er zodiaken er i gamle måter å praktisere ordet på. Og det er det vi skal. Vi skal tilbake igjen til de gamle måter, som også Bibelen sier at vi skal. Så derfor skal vi, altså vi skal legge fra oss Bibelen, og så skal vi plante og skape, dyrke på nytt, i den nye morgen. Altså, Det er veldig selvsagt når jeg får bekreftet hun forteller meg, altså Kristin Amundsen, hun er en av de inne i Oslo. Men hun er veldig, altså på noen områder så er hun der jeg var for 2,5 år siden. Hun er på samme sporet, så jeg vet at hun kommer til å komme til samme sted, til de samme konklusjonene. Så jeg har gitt henne noe input. Hun sier at, eller hun tenkte at the all-seeing eye, da, øyet på toppen av Illuminati-pyramiden, er Odins øye. Det er det hun konkluderte med. Det er Odins øye. For Odins øye hviler i en sånn kresent. Akkurat sånn som øyet på toppen av tårnet hviler i en sånn kresent. Det er også Odins øye. Så den samme konklusjonen hadde jeg tidligere. Jeg tenkte at det kanskje var Odins øye. Men det er egentlig Ai og Horus ut av Egypt. Ai og Horus, som også er det tredje øyet, det er det all-seeing eye. Det er Ai og Horus. Ai og Horus og det tredje øyet. Og det er også Lucifers øye. Det har blitt Lucifers øye. Men det er Ai og Horus, det tredje øyet. Kristus på innsiden. Etter illuminasjon. Og så er det Lucifers øye også. Lucifer, Ai og Horus, det tredje øyet. Det er øyet på toppen av Illuminati-pyramiden, og det representerer noe som er i oss. Og det er også Odins øye. Så Kristin Amundsen har helt rett.
Hun sier at det er Odins øye. Ja, det stemmer. Men det er egentlig opprinnelig Eye of Horus fra Egypt som er det tredje øyet, som har blitt Lucifers øye i Illuminati. Og grunnen til at det heter Lucifer er for at det er en oppsummering av alle profetene i kjøtt og blod. Som mange sier bare er en metafor. Mange av de er bare en metafor. Og så er det en oppsummering av alle de i kjøtt og blod og solen sammen til en greie. Og det har blitt Lucifer, lysbæreren eller lysbringeren. Det er en eller annen som bringer lyset, som høres ut som et menneske, men samtidig så er han eller hun eller det som bringer lyset, det er solen. Så det er en oppsummering av de to, det ble Lucifer. Men det er egentlig Eye of Horus som er det tredje øyet i menneskekroppen. Det er øyet på toppen av Illuminati-pyramiden. Men uansett, hun er på riktig spor. Hun er på riktig spor, og hun har kilder rundt seg som jeg ikke har hatt. Men allikevel så er hun på riktig spor. Og de kildene har kommet med den infoen om at Danmark var et eget fylke i Norge. Og vi vet at Dan stamme ut av gamle Israel tilhører Danmark. Og hvis Danmark var et fylke i Norge, så betyr det at Dan stamme var her sammen med Naftali stamme. Akkurat som det svenske fylket. Jeg husker ikke hva stammen var i Sverige med en gang, akkurat nå, men Sverige hadde også et fylke i Norge. Altså der har vi allerede tre stammer på samme sted. Og England er i den retningen over vannet. Så logisk sett så tenker du at jeg har hørt at alle de ti tapte stammene endte opp i Norge først. Og det stemmer i forhold til den historien hun kom med. Og så det er mest sannsynlig så er det sånn at alle stammene hadde sitt fylke i Norge. De ti tapte stammene hadde sitt fylke i Norge. Og så spredde det seg ut etterpå. Så fikk vi England, så fikk vi Danmark, og så fikk vi Sverige. Det er nesten 100% sikkert. Altså utifra det jeg har kommet fram til nå. Og så, og det er ganske spesielt. Det er ganske spesielt. Det er ikke det jeg kommer frem til, men alt sier at det er sånn. For at Norgesveldet var Norgesveldet, og vi dominerte England, Sverige, Danmark, Australia, Island og Grønland. Så vi dominerte der. Det betyr jo at de ti tapte stammene startet i Norge, fordi det var Norgesveldet. Ikke Sverigeveldet eller noe annet veldet. Det var Norgesveldet. Så vi kommer, alle de ti tapte stammene startet i Norge, og så ble det til Norgesveldet. Alle de ti tapte stammene startet i Norge, og så ble det til Norgesveldet. Som også inkluderte England. Og Norgesveldet skapte Amerika. Det er det som er historien. Det er det som er historien. Og det er, der ligger de ti tapte stammene i bånd av hele sivilisasjonen, helt fra starten av hele sivilisasjonen. Derfor blir det en ryggrad fra gamle Israel, Tønsberg, Trondheim, Kongenes hjem, Norgesveldet, Amerika. Sånn blir det. Det er så mye man kan få dokumentert det her. Få dokumentert det ned igjen. Man kan lage en bok om selve historien rundt det. Det bør jo ikke være Bibelen. Men selve
Hvis det noe jeg skal gjøre, så det kanskje det. Lage en bok om det, for det veldig vanskelig å sitte med en video og forklare hele forbannet bildet i detalj. Det veldig vanskelig. Jeg merker at jeg begynner å bli litt sliten, tror jeg også. Jeg har gjort for mange direktesendinger. Så det blir litt sånn pause nå, tror jeg. En uke eller en ukes pause. Men jeg klarer ikke å sitte stille, vet du. Jeg klarer ikke å sitte stille. Så hvis ikke jeg har, altså jeg har gjort alt jeg kan med alt annet, så jeg får ikke gjort en dritt hvis ikke alt rører på seg. Som alt henger sammen med alt, det betyr at jeg ikke får gjort noen ting hvis ikke alt rører på seg, for at jeg henger sammen med alt. Så da må alt røre på seg, sånn at jeg får gjort noe. Og når jeg ikke får gjort en dritt, så lager jeg 1000 livesendinger i stedet for. For at jeg er så utålmodig. Eller ikke utålmodig, eller jeg er utålmodig, men jeg er tålmodig og utålmodig samtidig. Det er for at det er at jeg må gjøre noe. Men så er det ikke noe å gjøre, fordi at alt henger sammen med alt. Ja, filmen. Det spørs om ikke en bok er det mest riktige på det her. Jeg vet ikke hvordan jeg skal lage en film om. Det spørs om, for at det her handler om, det handler om fakta, informasjon og mer. Altså formatet er mer bok, synes jeg, enn film. For en film er mer en sånn individuell type fortelling. Det er mer en sånn konkret fortelling. Mens en bok kan kanskje være litt mer. Men altså, det er sånn det er, altså. Og det betyr at når Amerika, altså, The Empire State, New York, Europas stat, imperiets stat i Amerika, er Amerikas ego, for faen. Banner jeg også, men det er Amerikas ego. Så det er derfor Donald Trump blir ledet frem til korsfestelse. Fordi han representerer Amerikas ego. Han representerer Amerikas ego. Svære, høye tårn og masse kasinoer. Mens alle andre, de har det jævlig. Donald Trump representerer Amerikas ego. Det er derfor han har vokst ut av The Empire State, rett inn i presidentstolen. Fordi at han blir ledet frem til sin korsfestelse. Og det er jødene som skal korsfeste Donald Trump. Judas stamme skal korsfeste Donald Trump og resten av menneskeheten. Men korsfestelse, det er fødsel. Så jødene skal ikke drepe oss. Jødene skal gi oss livet. Fordi korsfestelse fremstilles som noe som er helt forferdelig i Bibelen. Og det er det også. Det er helt jævlig å bli født. Å bli gjenfødt. Men allikevel så er det veien til livet. Evig liv. Så det er jødene som skal kvitte seg med Amerikas ego. Sånn at Amerika og England begynner å følge hjertet. Hjertet som er Norge. Norges velde. Hvor det hele startet. Altså det startet i gamle Israel. Men altså hjertet blir her. Fordi at bånd av ryggraden blir i Israel. Gamle Israel. I det store og det hele. Ja, det er sånn. Det er en spesiell historie. Altså, fra da, altså når egoet slipper i Amerika, da går sentralbanken, Wall Street, alt med ego handler om The Empire New York, selve finanssentrumet av vannloven som knertes, så forsvinner egoet. Og så blir det landets lov. Menneskeheten gjenfødes. Samtidig.
Og det er derfor vi må nødt til å se det sånn som jeg sier. Vi må nødt til å se det sånn som jeg sier. Fordi vi er blitt født inn på den samme båten, og så har vi generasjon etter generasjon blitt født på den båten. Og så har de dødd på båten. Blitt født på båten, dødd på båten, blitt født på båten, dødd på båten. Og de som er med i det båten ligger til kai, ja, de som er med når båten ligger til kai, de er jo med på gjenfødselen. De som er, altså som jeg sa i går, altså de har puttet inn de egyptiske symbolene på endollarseddelen på et aktuelt tidspunkt. Jeg tror det var på 50-tallet. Det var ikke der opprinnelig. Det var for at de skulle gi den aktuelle generasjonen og de generasjonene som kom deretter, valget venstre, høyre, skapelsen, kortsiktig liv. For at går du til venstre, så følger du retningslinjer på plyndreskuta. Men skuta, den kommer til å legge til kai det og det året der fremme. Derfor blir det et kortsiktig liv til venstre. For at skuta legger til kai, og vi skal over til land. Derfor må de skape samtidig til høyre. Skaperen, vår far i himmelen, skaper oss i sitt bilde til høyre. Her. Som er altså han bruker tjuvgodset for å modellere oss, illuminasjonene, til høyre. Derfor får vi motgang når vi går til høyre. Derfor er det vanskelig å gå den smale sti til høyre. Riktig, right, riktig side. Fordi vår far i himmelen modellerer oss til høyre. Mens de som er til venstre, de styrer bare skuta. Men når skuta ligger til kai, så skal skapelsen av skuta over til land og manifesteres. Så de har gitt oss valget på det riktige tidspunktet. Ut ifra når skuta legger til kai. Og det vet de fordi at Illuminatis arbeidsskisse ble tegnet i 1776, tilpasset det imperiet som allerede eksisterte. Sånn at historien, altså de kunne ta med seg det som eksisterte, inn i det nye. Så måtte de tilpasse historien til det som eksisterte. Ok, der er vi. Der er vi. Og der har vi vært. Og dit skal vi, Illuminati. Så tilpasset de historien sin til virkeligheten, rett og slett. Til den virkeligheten de hadde å jobbe med. Og så har vi blitt skapt i vår far i himmelens bilde hvis vi har valgt den harde, tunge veien. Da har vi fått form. Vi har blitt skapt. Og så blir vi gjenfødt evig liv. Mens de som er på skuta, de går ned med skuta. Fordi at Babylon den store overlever ikke fødselen. Babylon den store overlever ikke fødselen. Det står i Bibelen at la henne bare ligge der og dø, egentlig. For at vi kan ikke lege hennes sår. Så la henne bare ligge der og blø eller dø. Det går ikke an å lege hennes sår. Så da skapes vi ut av mor. Men altså Babylon den store, er det egentlig mor? Er det kanskje livmor? Det er kanskje livmor, ikke mor, for at mor er jo moder jord. Mor er moder jord, og Babylon den store kan være livmor. Det er kanskje mer riktig, fordi vi må nødt til å se det på globalt perspektiv. For at så fort du tenker, altså vi har alle blitt plassert i den samme båten over veldig, veldig lang tid. Altså alle mennesker på jorda er i den samme båten, fordi at alle er innunder den private sentralbanken. Selv om det er noen få som ikke er det, så er de allikevel med for at de blir påvirket av det. Så alle er innunder den private sentralbanken. Så alle er med, og alle er på den samme skuta. Så derfor når vi går av skuta samtidig, så gjenfødes vi samtidig, og vi får én fødselsattest, alle sammen. Det står menneskeheten ble født det og det tidspunktet, den og den datoen, det og det klokkeslettet.
menneskeheten ble født da. Og derfor er det viktig å se hele jorda som ett, ut ifra hvordan vi tenker. Det er derfor jeg drar opp de temaene her, med oss, også at vi skal forestille oss at det finnes en global ryggrad. Altså de har plassert en ryggrad ned i hver eneste kommende nasjon. De har gjort, men det finnes en global ryggrad også. For at vi er kropper, hver og en av oss, vi er kropper, vi er mennesker, og vi har ryggrad. Og så er vi er en del av noe større, som også har en ryggrad. Og så er det igjen del av noe enda større, som også har en ryggrad. Og det er sånn det er konstruert. Ryggrad, ryggrad, ryggrad i forskjellige skalaer hele veien. Ryggrad, ryggrad, ryggrad. Og så er det en global ryggrad, og det er gamle Israel, Tønsberg, Kongenes hjem, Norgesvelde, som inkluderte England, Amerika. Og jeg stopper ved Amerika. Jeg går ikke tilbake igjen til nye Israel. Og det er fordi at nye Israel er ikke gamle Israel. Nye Israel er optikk, talamus, gland, inni hodet på Amerika, inne i Amerika. Så derfor må vi stoppe i Amerika. Det starter med gamle Israel, Tønsberg, kongenes hjem, Norgesvelde som inkluderte England, så Amerika, og inni Amerika finner vi nye Israel. Det er et globalt menneske, alt sammen. Og Amerika skal miste sitt ego. Og da begynner Amerika å lytte til Norge, som er hjertet. Så, det er sånn det ender. Det er for at Babylon-tårnet er plassert her, så oppsiden er tilsvarende bra i Norge. Hvor verre, jo bedre i det store og det hele. Dine bakdeler blir bare dine fordeler og vice versa. Altså, det er en historie, det er en kort, ganske, altså det er en kort historie, det jeg sier nå er veldig kort, og så er det veldig stort. Så man kan gjøre det veldig sånn kort og veldig stort, så man forstår det. Det går nesten an å tegne en tegning på det greiene her. Tegne en tegning der du får med ryggraden og på hver eneste nasjon. Men det er jo sånn at alle de små ryggradene i hver illuminasjon er jo på en måte en del av den store ryggraden på en måte da. Så det er egentlig den ene store ryggraden alt sammen. Det er egentlig én stor ryggrad alt sammen. Selv om det er mange små, så er de mange små egentlig en del av den store, som er én. Én verden. Ett folk. Én menneskehet. Så det er egentlig ikke mange, mange, mange små ryggrader overalt. Det er egentlig sånn at, men det er det også. Hvis du skal bare fokusere på det, så er det bare det. Men hvis du skal se alt i sammenheng og se de store bildene, så blir alle de små, de blir til én ryggrad. Og den ene ryggraden, jeg tar det en gang til, det er gamle Israel, Tønsberg, Kongenes hjem, Norgesvelde, som inkluderte England, og så Amerika, ut av Norgesvelde. Du ser hvordan det har startet med halebeinet, hvor det er tynnest, og så har liksom ryggraden, og så har organismen vokst seg ut, og så er huet på toppen. Hodet på toppen er størst, og så er halebeinet minst her, og så ser du hvordan det har vokst seg ut til Amerika som blir hodet. Og så er nye Israel er light of the world. Det er derfor vi har lysestaken med de sju lysene. Light of the world. Lyset i mørket. Så når Donald Trump korsfestes med menneskeheten, vi går fra vann til land, altså ut gjennom Rødehavet, gjennom fødekanalen, via dokken, via doktoren på fødestua, over til land. Varene manifesteres via manifestet eller fødselsattesten.
Så vil Kristus på innsiden reise, altså hele kroppen kommer til å reagere basert på voldtekten. Og det gjelder hele den globale kroppen. Altså hele den globale kroppen kommer til å reagere. Alle cellene i kroppen din reagerer hvis du blir voldtatt. Bokstavelig talt. Og det er det som kommer til å skje. Det kommer til å føles som en voldtekt. Fordi at det treffer hardest i Sodom og Gomorra. Det treffer hardest i Sodom og Gomorra, sånn som Bibelen sier. Floden treffer i Sodom og Gomorra. Der man tilber gullkalven. Der man er mest avhengig av sentraliseringen. Der man leiter etter lykken der ute. Gullkalven i Sodom og Gomorra. Der kommer floden og treffer. Når Noah reiser. Så de sier det. De forklarer perspektivene i Bibelen. På hvordan det oppleves for forskjellige typer perspektiver. Den samme historien egentlig. Som handler om Jesus Kristus. Som er den røde tråden i hele greia egentlig. Det er egentlig hovedhistorien i alt. Det er historien om Jesus Kristus, og så er alle de andre historiene er perspektiver på denne ene historien. Det er forskjellige typer perspektiver i organismen på én historie. Det er alle de andre historiene. Nei, altså den ene historien er den røde tråden i Bibelen. Og så vi, altså når hele vår globale kropp korsfestes, så vil alle cellene reagere. Fordi vi kjenner voldtekten. Og det er helt for jævlig. Og vi mister altså alle illusjonene brister. Og vi må finne ut, oi, hvem er vi? Hvor har vi vært? Hvem er vi? Hvor har vi vært? Hvor skal vi? Det er det første vi må finne ut. Folk kommer jo ikke til å skjønne hvem de er, for at voldtekten treffer. Hvem er vi? Hvor har vi vært? Hvor vi skal? Hvor skal vi? Det kommer alle til å stille seg det spørsmålet. Alle kommer til å stille seg det spørsmålet. Og på grunn av at alle cellene i kroppen reagerer, så reiser Kristus på innsiden seg opp de 33 rygghvirvlene og kroner hele organismen til slutt. Sånn at egoet slipper, og hjertet begynner å styre. Og da tenker jeg på, altså hvis hodet til mennesket er Egypt, som blir, altså Amerika blir nye Egypt, og det er hodet på mennesket. Skallen. Og så går ryggraden ned fra hodet til mennesket, ned til halebeinet. Og halebeinet blir gamle Israel. Når jeg tenker på hvor er Betlehem i det store mennesket. Så det er gamle Israel, Tønsberg, kongenes hjem, Norgesveldet, som har England. Altså i det store så, vi, så i det store så i det store så blir Hjertet blir kongenes hjem. Hjertet blir kongenes hjem i det store. Og så blir Betlehem, i og med at det er veldig langt ned til Israel, jeg tror ikke det har noe, veldig, har noe å si. Jeg tror ikke geografien har noe å si akkurat der. Altså, geografien er ingenting. Men hvis vi tenker sånn, så blir det sånn hode, Amerika, Nye Egypt. Fordi Amerika er Israel som strekker seg etter Egypt, for at de styrer etter Egypt, så de blir nye Egypt. Og så er Israel, er light of the world inni hodet, hvor oppstandelsen, altså etter light of the world, Amerika er nye Egypt, som er hodet, Israel er opptiktalamusk land, og så går vi ned ryggraden, og så blir kongenes hjem hjertet, og så går vi videre ned, og da blir, altså hvis du ser på kroppen, så blir Tønsberg blir Betlehem. Fordi Sodom og Gomorra
I den store kroppen, i den globale kroppen, med de historiske linjene, så blir faktisk Tønsberg Betlehem i det store også. I det globale mennesket. Og det stemmer i forhold til at vi har skjært igjennom så tidlig som vi har skjært igjennom. Vi hadde Speakers Corner for 2 år siden. Nå har Tommy Robinson det. Men altså, det er Speakers Corner i England. Det har det alltid vært i London. Men det har ikke noe å si. Poenget er at han er en del av the contemporary, og det er vi også. Men han gjør det etterpå. Og vi sto opp i Oslo og skulle slåss for landet. Men landet var jo egentlig firma, imperiet, som skal ned. Og Tommy Robinson, han havner i fengsel fordi at han forsvarer imperiet, som han tror er landet. Så han har nese alt for nære øynene til å kunne se sin egen nese. Det samme med Alex Jones, og det samme med Donald Trump, egentlig. Nesa sitter alt for nære øynene til at de klarer å se sin egen nese. Men vi som ser det fra utsida, fra hjertet av det hele, vi kan se hva som foregår. Og de er en nyere konstruksjon. Og de er imperiet. Altså, de er England har alltid vært imperiet. Romas hovedsete. Så ingen er mer imperium enn England. Altså, de stemmer for brexit til og med. Halve England går sammen og sier nei til EU. Og nei til EU er jo egentlig ja til imperialisme. For at EU er der for å rive imperialismen. For at alle de som sier nei til EU, de tror at de står opp for landet. Men landet er jo egentlig ikke landet, for at det er imperiet. Det er det som er, altså, ting er omvendt. Landet er egentlig ikke landet, for landet er imperiet. Så alle de som sier ja til EU, de er egentlig nasjonalister. For at via EU så blir landet først født. Uten EU så hadde ikke landet blitt født. For at EU er laget for å falle, sånn at landet blir født. Derfor er alle de som stemte for brexit, de stemmer egentlig for imperialismen. Det er sannheten i det historiske bildet. Og mange av de tror sikkert at det de bor i er et land. Men det er egentlig ikke et land, det er et imperium. Og det er problematikken involvert, ikke sant? Du står opp for landet ditt, som egentlig er et imperium, for at du vet ikke hvem du er, du vet ikke hvor du har vært, og du vet ikke hvor du skal. Så står du opp for det som egentlig er et imperium, og så tror du det er et land. Derfor er det sånn at de som er for brexit, de forsvarer imperiumet, men de tror at de forsvarer landet. Og de som er for EU, de forsvarer landet, men de tror at de er for imperiumet. Det er sånn, alt er omvendt. Og det er fordi at det er venstresida og høyresida av hjernen. Men det er ikke noe kobling mellom her ennå. Fordi vi har ikke blitt født i fellesskap. Derfor overstyres vi av de illuminerte som har koblingen imellom her. Det er sånn det er. Og det er samme med Tommy Robinson. Havner i fengsel. 1,5 år. 1,5 år i fengsel. Men de driver jo voldtar. Altså muslimene driver jo voldtar og holder på. Men de kommer til å reise hjem igjen for at de er økonomiske gisler her. Og de er her for å knuse kristendommen, blant annet. Og kristendommen er her for å knuse dem. Altså de blir spilt imot hverandre. Men det er for at vi skal lære at vi ikke skal slåss. Også for at vi skal finne tilbake igjen til Egypt, hvor vi tilber tempelet på innsiden, som er kroppen vår. Og da betyr hudfarge ingenting. Betyr ingenting. Fordi det handler bare om kroppene våre. Fordi Bibelen og Koranen og alt annet, det er kroppene våre. Det er historien om kroppen. Så
Og vi har skåret igjennom, vi har skåret igjennom. Vi var igjennom den prosessen. Jeg var igjennom den prosessen her for 2,5 til 3 år siden. Det samme som det Tommy Robinson holdt på med nå i England. Så de ligger etter oss. Altså, vi hadde det samme dilemma. Altså, vi skal stå opp for landet, men landet er jo egentlig imperiumet. Det betyr jo at de nyttige idiotene på tinget, de er veldig nyttige fordi at de gjør det vi ønsker at de skal gjøre. De er dumme, ok, men de er veldig nyttige. Så det beste du kan gjøre er å la de kjøre seg selv og korporasjonen imperiet rett ned i dass. Sånn at vi får oss en illuminasjon som et resultat av det hele. Og det har ikke de skjønt ennå. Alex Jones og Tommy Robinson og alle de andre som slåss for landet, som egentlig er imperiumet, de har nese alt for nære øynene til å kunne se den. De ser den ikke. Og derfor kommer de til å lytte til oss etter de forstår det. De kommer til å lytte til sitt eget hjerte etter de også forstår det. Når de mister egoet sitt i korsfestelsen. Og det er for at vi skapte England, vi skapte Amerika. Vi skapte England, vi skapte Amerika. Og hvem er vi? Jo, de 10 tapte stammene ut av gamle Israel. Og så kom Judas stamme, og Simeons stamme, og Roma etter. Fordi Judas stamme og Simeons stamme ble igjen i gamle Israel. De ble igjen i gamle Israel når de 10 tapte stammene, når de 10 andre stammene rømte opp til Nord-Europa. Og så har det vært en sånn der dans. Mor og far har danset, på en måte. Så det har vært, altså, Judas stamme og Simeons stamme har vært inn og ut av det romerske imperiet underveis. Altså, det har vært, de har vært der sammen med det romerske imperiet hele veien. Det er akkurat som mor og far. Det er mor og farskirken. Kommer alltid tilbake igjen til det, uansett. Så er det mor og farskirke. De er eldre enn oss. Og så er vi barna. Vi er folket som har reist ut for å forplante oss. Så er det mor og farskirken som de har fulgt liksom etter. Kommet etter. Og det eneste stedet de ti stammene ble gjenforent i Amerika. På det nye territoriet der borte. Der ble de ble gjenforent i Amerika. Via Illuminati, Rothschild, Grunnloven, Israel, som er alt er det samme. Så ble de gjenforent i Amerika. Og så ble Amerika Israel fra starten, og så har de strukket seg mot Egypt. For at de styrer etter Egypt. Alt er Egypt, de styrer etter. Zodiac-kalenderen, som er Bibelen. Praktiserer Guds ord. Altså praktiserer Guds ord, det er det de gjør. Det er ingen som praktiserer Guds ord mer enn dem. Altså, de dreper jo i Guds navn til og med. Det er fordi at drap, altså reinkarnasjon, er en del av modelleringsprosessen. Det er en del av å skape mennesket, for at da vrir du og vrenger på ting. Du skjærer av litt her, og skjærer av litt der, og modellerer og holder på. Det er reinkarnasjon. Vi blir formet. Altså, der ting formgir seg, og ting faller fra, og kommer på, og alt mulig skjer. Det er reinkarnasjonsprosessen, sånn som jeg ser det. Så de praktiserer Guds ord for at de vet at reinkarnasjon er ekte. Det er derfor jeg tror at de kan bare alle disse drapene. Men det har jo vært drap i veldig lenge. Tusen av år før det. Men jeg vet ikke om det er noe mer jeg skal ta nå. Jeg tenker, det er veldig interessant, sånn at vi må se det hele under ett. Vi må se hele verden under ett, og at vi har vært i samme båt,
Og så er det ett menneske. Jeg har laga et sånt bilde. En sånn video som heter Life. En video som heter Life. Livet. Og det jeg gjorde, at jeg tok et bilde av jorda, og så tok jeg en baby som lå inni magen, og så morfa jeg de sammen, da. Sånn at du ser at jorda er på en måte livmora, og så er et barn inni der. Så morfa jeg de sammen. Den videoen heter Life på YouTube-kanalen min. Og den er ganske oppsummerende i forhold til hvordan det hele egentlig er. Det er egentlig sånn det er. Altså, vi blir gjort til ett. Ett menneske. Alle sammen. Så det er spesielt. Og så er Tønsberg da Betlehem i det store mennesket. Historisk sett så blir det sånn. Det betyr at jeg befinner meg i en veldig, veldig spesiell posisjon i forhold til at det er mye ansvar. Hvis Tønsberg er Betlehem for Norge og Betlehem for hele dritten samtidig, altså, da skal det eksplodere i Tønsberg. Da kommer det til å... Altså, jeg tror faktisk at det blir sånn at det blir... Når tårnet går ned, så kommer det til å være sånn at på grunn av undertrykket av at jeg har gått den smale sti, så kommer det kommer til å løsne, og så kommer hele forbanna Tønsberg og jeg tror hele Vestfold kommer til å bare feie innover. Og så kommer alle fra Trøndelag til å feie nedover. Og så kommer vi til å omringe hele embetsverket og bare feie de av denne kloden. Jeg ser for meg Vestfold, hele Vestfold, alle i Vestfold nesten. Akkurat sånn som Rohan i Vestfold, Edoras, når de rir ut alle sammen. Den siste kampen foran The Black Gate. Og så er det... Og så kommer alle fra Gondor, fra Trøndelag. Og når de kommer fra Gondor, fra Trøndelag, så følger Nord-Norge etter. Og da har Oslo-sumpa ingen sjans. Da er det bare... Da kommer alt bare å synke ned i jorda, så kommer vi aldri til å se Oslo noen gang igjen. Det blir sånn til slutt. Det er for at de blir tatt på senga, vet du. De blir tatt på senga for at de er i Illuminati-pyramiden i det vi skifter lovverk, i det vi skifter banksystem. I det vi går fra vann til land, så er de i posisjoner. Og det er det som beskrives i Raiders of the Lost Ark og Holy Grail og alt med Spielberg. Så beskrives det. At lyset tar ut nazistene mens de holder på. Mens de er veldig opptatt. Akkurat sånn som i Frihetens regn. Hvis du har sett Frihetens regn, Shawshank Redemption, så er det så samme greia. Jeg ser han åpner den der, eller han tror at alt er i den skjønneste orden, han der fengselsdirektøren. Han tror at alt er i den skjønneste orden, fordi at han har brukt Tim Robbins til å hvitvaske millioner av dollar over 20 år. Og han har vært underkua i 20 år. Men samtidig så har han hogd seg gjennom denne veggen i 20 år med den der steinhakka si. Bak den plakaten. Og så har han gjemt hakka inn i Bibelen. Den samme Bibelen som fengselsdirektøren pekte på og sa frelsen ligger på innsiden. Og så plutselig en dag så går alarmen, så har Tim Robbins rømt ut gjennom den veggen som han har hogd seg gjennom i løpet av 20 år. Krabba gjennom et kloakkrør. Ramlet ut i et sånt vann. Og så står han der. Akkurat som Jesus Kristus med hendene ut. Han har blitt korsfestet, ikke sant? Korsfestelsen. Og så går det fra dag til natt for fengselsdirektøren i løpet av bare noen timer. Altså han har trodd at ting var sånn og sånn og sånn og sånn. Men så viser det seg at det er tvert imot. Akkurat det motsatte. Tim Robbins har rømt, tatt med seg alle pengene. Sendt alle bevisene for den kriminelle virksomheten til politiet. Og så kommer politiet og tar fengselsdirektøren. Og så setter han seg i en stol med en pistol i kjeften og skyter ut skallen sin. Og spruter ut over hele veggen. Det går fra å være alt er tipptopp, alt er fantastisk flott og fint, til å bare blåse ut skallen på seg selv i neste øyeblikk. Og det er det situasjonen til Erna
Støre, resten av de 90 idiotene på Stortinget og i embetsverket og i næringslivet i Norge og resten av Europa, de befinner seg i en sånn situasjon som fengselsdirektøren. Det er akkurat den samme situasjonen. Og så åpner fengselsdirektøren, og så ser han at hakka ligger inni Bibelen. Og så står det, du hadde rett, frelsen lå på innsiden. Og så blir så forbanna. Hei, hei, Louise. Så blir han så forbanna. Altså, han har blitt lurt. I 20 år blitt lurt. Og den steinhakka som har ligget inni den Bibelen, ja, du hadde rett, frelsen ligger på innsiden. Den steinhakka er jo hammeren til Thor. Eller hammeren til Jesus. Eller hammeren i kommunisten, eller hammeren i kommunismens hammer og sigd. Hammeren i kommunismens hammer og sigd. Altså, de har gjemt Thor sin hammer i Bibelen. Og det er det de har gjort, for at de har jo avviklet kirken, selv om kirken er avviklet, selv om kirken står der. Kristendommen er avviklet, selv om kristendommen står der. Roma er avviklet, selv om Roma står der. Alle tror at alt er i den skjønneste orden, frem til sirenen starter. Og alt blir vendt på hodet. Fordi at vi har gjemt kommunismens hammer og sigd i kirken, i Bibelen. Så det går fra... Altså, det er det som står i Bibelen nå. Det kommer plutselig. Det kommer som lyn ut av klar himmel. Det stemmer i forhold til det jeg sier. Med at de har sentralisert i stykker Roma. Og så har de gjort Roma om til Europa. Og så har de sentralisert i stykker Europa. Og gjort Europa om til Babylon. Men alt står der fortsatt. Fordi vi ser det. Men egentlig så er det en parallell agenda som kjøres. Fordi at de har gjemt kommunismens hammer og sigd. I kirken. I Roma. De har praktisert ordet. Gjennom hele imperiumet. De har defragmentert hele dritten til at det har blitt et korthus før det hele faller. Før alle illusionene brister, og alle fengselsdirektørene i hele forbanna verden, de som vokter paveveldet, de som vokter imperiet, de setter seg ned med en pistol i kjeften og skyter ut skallen sin hele gjengen. Så kommer det til å ende. Det står i Bibelen, og det står i kulturen, og det står... i frihetens regn. Og ingen filmer er tilfeldig. Så det kommer som lyn ut av klar himmel og tar i alle sammen. Så jeg gleder meg bare. Jeg koser meg nå. Jeg får lyst til å klappe litt. Det blir helt rått. Tenk hvor rått det blir. Altså, kan du tenke deg hva de har i vente? Det er så rått det de har gjort. Det er så rått det de har gjort. Du fatter ikke å begripe det, altså. Hva tenker jeg da? Altså, det er... kan du bare forestille deg, liksom, det er... Altså, kongefamilien går gradvis ut i folket, og... Kristendommen vannes ut gradvis sånn at ingen skal legge merke til det, og kongen avkristnes, og så er det prins Sverre Magnus, kong Sverre talte rom midt imot. Altså, du ser jo at de prøver å liksom, de prøver på en måte å, de håper, altså kongefamilien håper at de kommer til å bli tatt godt imot av folket. Altså, for at de vet at de blir en del av folket til slutt. Prins Sverre Magnus, han kommer til å gifte seg i det norske hus, ikke i Nidarosdomen. Kong Håkon, altså kronprins Håkon, han blir ikke konge. Han blir ikke konge i Norge. Harald er den siste kongen. Og så blir det ikke, kronprins Håkon blir ikke konge, og prins Sverre Magnus kommer til å gifte seg i det norske hus i Sion Castle.
Som står ved siden av Nidarosdomen oppe i Trøndelag. Og så Sion Castol. Sion Castol er skapt av Tønsberg. Akkurat som Kongenes hjem ble skapt av Tønsberg. For at det startet i Tønsberg. Altså, Kristin A... Kan jeg få litt mer strøm i stand, ja? Altså, Kristin Amundsen. Kristin Amundsen fra Oslo. Hun er i Oslo, så alle i Oslo er ikke råtne. Alle i Oslo er ikke råtne, men Kristin Amundsen fra Oslo. Hun sier at de slo seg først ned i Tønsberg. Og hun er fra Oslo. Hun er fra Oslo. Og så likevel så sier hun det. Og hun er i en sånn posisjon at hun kom hit til Tønsberg og ville besøke meg, men da var jeg ikke tilgjengelig når hun kom. Men hun ville besøke meg her i Tønsberg. Fra Oslo. Og det er ganske bra at de trekker fra Oslo til Tønsberg. De som har litt vett i skallen. Men uansett, hun altså hun sier at de etablerte seg først i Tønsberg. Og når hun deler ting av meg i Oslo, altså blant de såkalte lærde, de som sitter der med teksten sin, de lærde, de skriftlærde, som sitter der med teksten sin inne i Oslo, når hun deler ting fra meg, så sier de, altså de slår opp på handa, fy fy fy, det får du ikke lov til. Det får du ikke lov til, ikke del noe fra Morten. Ikke del noe fra Morten, sier. Men allikevel, så sender hun meg info om diverse. Og hun har sendt meg info at det stemmer at de etablerer seg først i Tønsberg. Og så ut av Tønsberg så skapte de Kongenes hjem. Så Sion Castle, Kong Sverres borg, er skapt av Tønsberg. Og det er også fordi at Kong Sverre, akkurat sånn som Bjørn Inge Johansen, det er samme historien som repeterer seg. Altså, jeg som er fra Tønsberg, jeg sier til Bjørn Inge Johansen, Bjørn Inge Johansen, vær deg selv, så kommer du til å vinne fram. Men Bjørn Inge Johansen, nei, han skulle bli politiker. Så han gikk inn i alliansen som ønsker å gjøre Olav den hellige hellig igjen. Det er ingen som er mer i Roma enn alliansen som Bjørn Inge Johansen gikk inn i. Akkurat sånn som Kong Sverre. Han joinet paven en stund. Akkurat sånn som Bjørn Inge Johansen. Det er samme forbanna historie. Og så var det Reidar Sendemann fra Tønsberg som klarte å vende Kong Sverre. Sånn at han begynte å tale Rom midt imot til slutt. Så derfor er det sånn at Sion Castle i Trondheim, Kong Sverres borg, er skapt på grunn av Tønsberg. Hvis ikke det hadde vært for Tønsberg, så hadde ikke Sion Castle stått der. Også fordi at de 10 tapte stammer kom først til Tønsberg, og så spredde de seg ut i hele Norge. Og så fikk hver av de 10 tapte stammene fikk sitt fylke i Norge. Danmark var et eget fylke i Norge. Og det har jeg fått info om fra Kristin Amundsen. Det har jeg fått info om fra Kristin Amundsen. Hun sier at Danmark var på østsida. Jeg er i Vestfold. Og Danmark var fra Østfold opp til Romerike. Det var Danmark fylke i Norge. Og Dan stamme ut av gamle Israel tilhører Danmark. Dan stamme tilhører Danmark. Og det betyr, hvis du konkluderer logisk med venstresida, det betyr at alle stammene ut av gamle Israel, som først slo seg ned i Norge, hadde vært sitt fylke i Norge først. Derfor har vi Norgesveldet. Ikke Sverigesveldet, eller Finlandveldet, eller Danmarkveldet. Vi har Norgesveldet, som inkluderte England. For at Benjamin stamme hadde også et fylke i Norge før det ble England. Så Norge, de 10 tapte stammene i Norge, skapte England. Og Norgesveldet skapte Amerika. Fordi at det var nybyggerne og Leif Erikson som etablerte Amerika 500 år før romersk-katolske Columbus. Og det betyr at det stemmer som jeg sier, at det går en vei fra gamle Israel 700 år før Kristus fødsel, opp til Tønsberg, opp til Kongenes hjem som ble Norgesveldet, som inkluderte England, og så videre til Amerika til slutt. Og Amerika strekker seg til Nye Egypt.
Amerika strekker seg til Nye Egypt, fordi at Amerika har vært Israel fra begynnelsen. De 12 stammene gjenforent i den nye verden. Judas stamme, Simeons stamme, via banksystemet som kuppet Roma, og de ti stammene som allerede var der borte, gjenforent. Så Amerika har vært Israel fra begynnelsen. De har vært gamle Israel fra begynnelsen, altså Israels folk, de førstefødte. Fordi vi er alle Israels folk, men noen av oss er førstefødt, og noen kom etterpå. De er de førstefødte i Amerika, og de strekker seg etter Egypt. Derfor har de egyptiske symboler på dollaren, og så har de egyptiske obeliskene. De strekker seg etter Egypt og styrer etter Zodiac-kalenderen, som også er Bibelen. Og de praktiserer Guds ord fra Law of Land, Washington. Så bruker de The Empire State for å kjøre vannlov på hele verden, og for å sette alle i samme båt, sånn at vi gjenfødes samtidig, og den nye og den gamle verden blir til én verden. Og den eneste måten å gjøre alt og alle i verden til én verden, det er å gjøre akkurat det de har gjort, og sette alle i den samme båten over veldig, veldig lang tid, frem til den båten kommer til kai, sånn at vi i fellesskap går fra vannets lov over til landets lov, og så får vi én fødselsattest for hele menneskeheten. Og da er alle Israels folk, landet Israel, er light of the world, optik talamus gland, midt i hodet vårt. Midt i hodet på Amerika. Fordi staten Israel er en stat i Amerika. Så staten Israel er inni hodet på Amerika. Fordi Amerika er hodet, for Egypt er hodet på mennesket. Og det her er én stor skapning, alt sammen. Det er ett menneske, og vi er en del av et globalt menneske. Alle sammen er en del av ett menneske som er skapt. Og altså, de har plassert forskjellige ryggrader inn i de forskjellige territoriene via frimureriet. Fra Illuminati. Fra Illuminati inn i frimureriet så har de plassert mange ryggrader. Men alle disse ryggradene er egentlig én stor ryggrad i det store og det hele. Og denne ene store ryggraden er det jeg beskriver her. Det kommer fra gamle Israel, Tønsberg, Kongenes hjem, Norgesveldet, som inkluderte England, og så Amerika, som blir hodet. Og det betyr at Tønsberg er nederst på ryggraden på hele denne store skapningen. Så Tønsberg blir Betlehem i Norge, men det blir også Betlehem for hele den globale organismen. Så her er det dobbelt Betlehem. Mens Kongenes hjem blir hjertet. Kongenes hjem blir hjertet på denne skapningen. På dette barnet som blir født, som er menneskeheten. Så blir Kongenes hjem hjertet. Fordi når de knerter det Empire State New York, finanssentrumet, egoet. New York er egoet til Amerika. Det er derfor Donald Trump har sklidd ut av New York, rett inn i presidentstolen. Fordi han representerer egoet til Amerika. Til The Empire State. Til imperiet, vannloven, matriksen. Som også inkluderer Amerika. Så det jødene gjør, Judas stamme gjør, det er at de leder Jesus Kristus frem til sin korsfestelse. Så det er jødene som korsfester Jesus. Men korsfestelse, det er ikke korsfestelse, det er ikke død, det er fødsel. Så jødene gir menneskeheten livet via korsfestelsen. Og Donald Trump, bestemora hans heter Elizabeth Christ Trump. Mellomnavn Kristus. Donald Trump startet som snekker. Han jobbet som snekker i 3 uker. Før han fikk $1 million av faren sin. Og så startet han å bygge tårn i stedet. Altså Israel bygger vegger. Illuminasjoner. Nasjon. Nazi og Sion. Nazi og Sion sammen blir nasjon. Nasjon. Det er det motsatte av imperiet. En nasjon er en kropp, en organisk kropp,
der alle er ett. Et fellesskap. Det er en nation. En illuminasjon. Sion betyr tempelet på innsiden. Sion. Sionist betyr tempelet på innsiden. Det er motsatt av imperiet. Imperiet som er keiseren og paven. Han som er i verden. Tempelet på innsiden er hjertet. Og de skaper kopier av seg selv. Da sier det seg selv at Israel, ja, de destruerer imperiet, han som er i verden, kristendommen, islam og resten av religionene. For at det eneste som eksisterer er tempelet på innsiden og zodiakalenderen, syklusene, som også er oss. Og når vi kommer til tempelet på innsiden, så kommer vi ikke til å drepe hverandre på grunn av hudfarge lenger. Jeg bryr meg, altså alle er så opptatt av muslimene. Altså, for meg så er de mennesker. Det samme jøder, det samme hvem som helst. Fordi at jeg tilber tempelet på innsiden. Jeg er ikke opptatt av hudfarge i det hele tatt. Og så kommer det til å bli med alle mennesker. Ingen kommer til å bry seg om hudfarge. For at det handler om tempelet på innsiden. Og det er sånn allerede, for at hver og en av oss som slåss for vårt, vi slåss for vår religion, vi slåss for vårt. Alt er det samme, for at det de har gjort, altså sivilisasjonens vugge er Egypt, via Israel, så alle er Israels folk, også de i Israel. Og et folk er et land. Et folk er et land, for at et land skapes som et menneske. Så du kan ikke skille et land og folk fra hverandre. Og der tar du feil, Elmer Solberg. Et land er et folk. Men du tror at korporasjonen du lever i, altså imperiet, er et land. Da er ikke, altså det er ikke et land. Du har bare feil definisjon av hva et land er. Et land er skapt som et menneske som står på egne bein og styrer seg selv. Det har vi ikke hatt ennå. Det er et land. Derfor er altså, Israel er et folk, og det er også et land. For at et land er et folk. Og han som er i verden, han skal bort. All religion, kristendom, islam, alt sammen, for at alt kommer ut av sivilisasjonens vugge, som er Egypt. Alle tråder leder dit. Så alle historier, samme hvor det er, mytologier og det ene og det andre, alt er den samme historien. Så at jeg slåss for mitt, og han slåss for sitt, men alle slåss for det samme. Det er sånn de har klart å lure alle ombord på den samme båten, sånn at vi gjenfødes samtidig. Når vi gjenfødes samtidig, så må vi tilbake igjen til tempelet på innsiden. Og da betyr hudfarge ingenting. Heller ikke religioner eller noen ting. Fordi at vi får én felles forbanna fødselsattest, og den kommer ikke til å bli plagiert. Der står det at vi kom ut av vann, og så endte vi fri på land. Og det blir sånn som jeg sier, altså de nyttige idiotene i apparatet, som først og fremst er nazister, de nyttige idiotene i apparatet, de kommer til å bli tatt på senga så jævlig. Fordi at det som har skjedd, det er akkurat sånn som i frihetens regn. Akkurat som i frihetens regn. Altså det er akkurat sånn som i frihetens regn. Når fengselsdirektøren har brukt Tim Robbins, han der bankdirektøren, til å hvitvaske penger i 20 år. Han har brukt Tim Robbins til å hvitvaske penger i 20 år. Så han har vært sånn underkua med bøyd nakke i 20 år, men allikevel så har han brukt en sånn steinhammer for å hogge seg gjennom veggen i løpet av de 20 årene bak en sånn plakat. Og så har han gjemt den steinhammeren inni en bibel. Så han lukket i en bibel. Og så har den steinhammeren ligget inn i bibelen. Og så sa fengselsdirektøren, altså vokteren, han som står og vokter paveriket, han som står og vokter og passer på kirken, han som vokter alle sammen, han som er i verden, han som skal passe på og kontrollere. Han sa til Tim Robbins, frelsen ligger på innsiden, så pekte han på Bibelen. Og så, altså plutselig en dag,
Og fengselsdirektøren er styrtrik. Altså han Tim Robbins har gjort den styrtrik. Og alt er i den skjønneste orden. Alt er bare helt fryd og gammen. Men plutselig en dag så går sirena. Så går sirena. Og så springer inn i cella til Tim Robbins, så er han ikke der. Oi, han er helt borte. Han har bare forsvunnet som en spøkelse. Og så klikker det for fengselsdirektøren. Og så tar han noen sånne der sjakkbrikker, laget av stein. Og så kaster han de rundt i cella overalt. Og så kaster han imot den plakaten. Og så blir det sånn høl i plakaten. Og så hører han sånn dunk, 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 dunk bortover. Og sånn ekko. Og så river fengselsdirektøren vekk plakaten, og så ser han det der lange hølet, som er 5-6 meter. Han har hogget seg gjennom sementveggen med denne lille hammeren i 20 år. Og da blir plutselig alt snudd på huet. Fra den ene dagen til den andre, så er hele situasjonen til fengselsdirektøren blitt opp ned. Plutselig. Fordi Tim Robbins, han har krypet ut gjennom det hølet, og så gjennom kloakkerøret. Og så har han havnet ut i et sånt vann. Og så står han oppreist ut i det vannet med hendene ut, akkurat som Jesus og korsfestelsen. Og så har han sendt alle bevisene til politiet. Så fengselsdirektøren, han bare vet ikke hva han skal gjøre. Så går han og sjekker safen sin. Og så tar han ut, og så inni safen så ligger ingenting annet enn den Bibelen. Så tar han ut Bibelen, og så åpner han Bibelen, og så ser han der hvor steinhakka lå, som han har brukt for å hogge seg gjennom veggen. Og så skriver Tim Robbins, du hadde rett, frelsen lå på innsiden. Og så kommer politisirenene. Og så blir fengselsdirektøren helt fra seg, for at bevismaterialet lå i den safen. Så han vet ikke hva han skal gjøre, så hører politisirenene. Og så setter han seg på kontoret sitt med en pistol i kjeften, og så blåser han ut sin egen skalle, så det spruter ut over veggen. Og der har du historien til alle de nyttige idiotene i apparatet nå. Det er den historien som alle de nyttige idiotene i apparatet nå kommer til å møte nå. De nærmeste, kanskje de nærmeste månedene. Altså, det er en sånn situasjon. Altså det de har gjort er at de har avviklet kristendommen. De har avviklet Roma. De har avviklet Europa. Og så har de gjort det hele om til Babylons tårn. Først så avviklet de Roma, så avviklet de kristendommen, og så har de avviklet Europa, og så har de gjort alt til Babylons tårn, som er en kunstig dollar, alt sammen. Det er én valuta, én kunstig dollar. Og når de feller det, så blir det sånn som med fengselsdirektøren. Alt blir snudd på hodet i løpet av én dag. Hele tilværelsen, alt blir annerledes i løpet av veldig, veldig, veldig kort tid for alle de nyttige idiotene. Og det gjelder stortingene, alle parlamentene i hele Europa, hele næringslivet, og børsene, kapitalistene, EU, begge vinger i Amerika. Det kommer til å bli... Altså, de som har voktet alle de andre, er jo de 90 idiotene. Fengselsdirektøren er alle de 90 idiotene i apparatet. Og så er det fordi at de har avviklet Roma og avviklet kristendommen uten at vi har sett det. Uten at vi har sett det. Hva er det Tim Robbins gjør? Jo, han hogger seg gjennom den veggen uten at fengselsdirektøren ser det. Og det er det de har gjort. For at den steinhammeren representerer kommunismens hammer og sigd. Hammer. Eller Thors hammer. Eller Jesus sin hammer. Det handler om å praktisere ordet. Hammeren representerer å praktisere ordet, mens Bibelen representerer teksten som skal bort. Det er han som er i verden. Bibelen skal vekk. Så de er gjemt. Altså, frelsen har ligget inne i Bibelen bokstavlig talt, fordi at de har gjort dette via kirkene. De har gjort alt dette via kirkene. Så de har avviklet kirken, men det ser ut som den fortsatt står her. De avviklet Europa, ser ut som det fortsatt står her. Men det er ikke der. Og det kommer alle vokterne til å finne ut like fort som han, fengselsdirektøren. Og de fleste av dem kommer til å sette seg ned på lik måte med en pistol i kjeften og skyte ut sin egen hjerne. Sånn ender det for blant annet han jeg jobbet med inne i Oslo. Han kommer til å sette seg ned i en stol
å blåse ut sin egen hjerne inne i Oslo når han blir tatt på senga. Og jeg sa til han inne i Oslo, leve eller dø, hva velger du? Han valgte å dø på grunn av stoltheten sin. For han ville ikke høre på Morten. Han ville ikke høre på Morten. Så han valgte å gå dypere inn i problemet i stedet for å lande mykt. Så det er sånn det kommer til å ende for de nyttige idiotene. Det er beskrevet i Frihetens tegn. Ingen av disse filmene er av ren tilfeldighet, for at alle filmene må godkjennes av CIA. Og det er Heidi Lewitt, hun som har castet John F. Kennedy, The Artist og Con Air og alt mulig annet rart, som jeg har jobbet med, hun bekrefter det. Ja da, de må innom CIA, for CIA og Hollywood, de er den samme greia alt sammen. Det er én enhet. Det er derfor det er en direkte link mellom Hollywood og Law of Land Washington, som går forbi New York, The Empire. Det er derfor alle i Hollywood hater Donald Trump, som er en del av The Empire State New York. Det er derfor Madonna sier at hun skal sprenge det hvite huset i fillebiter. Og det de kommer til å gjøre det. Ikke Madonna, men det amerikanske folket kommer til slutt ende opp med at hele Washington D.C., altså når det blir folkestyre i Amerika, så kommer Washington D.C. til å synke ned i sumpa. Altså det har jo allerede begynt å synke ned i sumpa. Bare for noen dager siden så åpnet det seg et sånt svært synkehøl foran Det hvite hus. For at det er bokstavlig talt bygget på en sump, hele Washington. Og den sumpa tilhørte den romersk-katolske familien til Jordan Maxwell. Han kommer fra den familien som eide det landarealet, eller den sumpa, før de bygde Washington D.C. der. Og Oslo er også bygd i en forbanna sump. Du bygger ikke noe som skal vare evig i en forbanna sump. Det er fordi at det er imperiet. Det er imperiet, det er matriksen. Altså, de har sett ut som imperiet. For imperiet. Altså, men allikevel så er det Israels folk på andre siden. We the people. Law of land. Landets lov. På andre siden av det hele. For at flertallet er i skapelsesprosessen. Vi er i mors mage, bokstavlig talt. Sånn som det vil bli, så vil hovedstaden i Norge vil miste all makt. Det samme, altså Washington er i en litt annen situasjon, men allikevel så har de kjørt vannlov på hele Amerika. Og det er en liten minoritet som har gjort det, som er de illuminerte. En liten minoritet som har gjort det. Og sånn som jeg ser for meg, så vil det bli sånn at når de knerter systemet og kroner Amerika samtidig, for at de har kjørt vannlov på seg selv også, det er det som er viktig å bemerke her, det er at de har kjørt vannlov via alle statene samtidig. Det er derfor de har klart å få hele verden til å bli ett, også Amerika. Amerika har også måttet gå gjennom det samme som vi, så har vi blitt en verden. Og det er en liten minoritet som representerer flertallet som har gjort det. Men den lille minoriteten, de vet selv at når vi blir en verden, så kommer de også til å bli en del av ekte lovland. Derfor er Washington skapt som Roma. For at det er Roma på ei sump i ei synkemyr. For at det er bare meningen det skal være et korthus fra starten av. For han som er i verden skal bort, inkludert Roma. Og obeliskene. Obeliskene skal også bort. Det er han som er i verden. Så det som kommer til å skje er at når de feller det, så kommer alle til å bli illuminerte. Altså, hele vårt kollektive globale legeme kommer til å korsfestes samtidig. Altså, vi fødes, korsfestelse.
Og så mister hodet på denne organismen, som er Amerika, mister sitt ego fordi de får kronersakraen. Og når de mister sitt ego, så kommer den lille minoriteten som representerer folket der borte, til å bare bli en del av folket. Altså, de bare blir en del av folket. De mister makten, de blir bare en del av folket. Og det vet de selv. For de også blir en del av denne enheten, som kommer til å styre seg selv. Gjennom tempelet på innsiden, som er hjertet, som Jesus peker på. Så Amerika også kommer til å bli en illuminasjon. Akkurat som Norge. Og da trenger vi ikke en hovedstad, fordi hovedstaden tilhører Roma, han som er i verden. For vi trenger ikke han som er i verden når far blir til sønn. Far blir til sønn. Vi blir far. Altså når vi blir far, så kan vi representere oss selv. For at han som er i verden, han representerer far. Så når altså Amerika mister ego, som de har planlagt, så kommer Madonna sitt ønske, det kommer til å bli oppfylt. Det kommer ikke til å bli noe mer i Washington. Hvis ikke folket selv ønsker det, men det tror jeg ikke. For at når de setter seg inn i historien, når alle begynner å vite, også i Amerika, så tror jeg at altså alt blir annerledes. Når alt blir annerledes, så blir alt annerledes, ikke sant? Så ego slipper i Amerika, og når ego slipper via korsfestelsen i Amerika, som er hodet på dette kollektive verdenslegeme, så vil de måtte styre etter hjertet, og hjertet er Norgesveldet. Hjertet er Norgesveldet, så derfor kommer vi i, altså vi blir satt i førersetet på en måte, via de mister ego. Når Donald Trump blir korsfestet, så blir vi satt i førersetet, fordi vi har hjertet. Det er sånn det blir. Det er sånn det funker, og det er sånn de har lagt opp. Og så kommer de til å bare bli en del av hodet der borte, de som styrer. Så de sier jo at det blir opp til oss å velge styresystem her i Norge, men allikevel så blir det blir en, altså når alt forandrer seg, så forandrer alt seg, skjønner du? Da forandrer alt seg. Også vårt perspektiv på virkeligheten, tror jeg. Alt forandrer seg. Og de har klart det. Altså det er ikke, vi er bare med på det, vi får ikke gjort en dritt. Men de har klart det, og vi sitter i den beste posisjonen her i Norge, for at vi sitter i hjertet. Så alt skal ut herifra, alt skal ut fra Norge. Alt skal ut i altså alt som har med verden å gjøre, skal komme ut av Norge. Alt som har med hele verden å gjøre. Det er sånn det blir. Så det er jo dødsmoro. Det er supergøy. Og så er Tønsberg er Betlehem for Norge, og så er det Betlehem for verden også. Altså, de skyr ingen midler nå. Nå er det 1,5 års fengsel på Tommy Robinson. Uten rettsak. Uten rettsak. Tenk på hva, altså i Norge, hvis du fortsetter å angripe, altså da, vi skal lære oss at vi ikke skal slåss, så det er ikke en løsning å gå til angrep på muslimene. Uansett, og det er ikke en løsning at de går til angrep på oss heller. Du ser jo, politiet tar jo de også. Altså Tommy Robinson, han møter opp på utsiden av en rettsak, en pågående rettsak, og så blir han arrestert. Det betyr jo at de muslimene har også blitt arrestert. Så det er begge veier her, for det er et angrep både på islam og kristendommen. Det er begge deler, det er et angrep på begge deler, det er ikke bare oss. Men på grunn av at veien ut går via kristendommen, så er de her. Veien ut for dem går via kristendommen, så er de her. For at, som jeg sa i den videoen jeg laget i stad, så er det sånn at Saturday, bruker kuben, sabbaten. Altså jødene har den kuben her, og så har de kuben i Mekka, som er heksagonen fra Saturn. De tilber Saturn alle sammen. Og det er Saturday, lørdag, Saturday.
Mens de kristne, de går i kirken på soldagen, Sunday, Sunday, som kommer etter Saturday, Saturday. Men kristendommen, de har korset. Og korset er en kube som er brettet ut. Det er en kube som de har brettet ut, det er korset. Og det betyr at kokongen har åpnet seg. For at kuben er kokongen, hvor skapelsen ligger. Fordi det er Saturn som former skapelsen i kuben. Og når kuben åpner seg, så får vi korset. Kokongen er åpnet. Og det er endemålet for kristendommen, er å føre oss til det punktet hvor kokongen er åpnet. Derfor er islam her, og vi er ikke der. Islam har kommet hit, for at det er via kristendommen vi gjenfødes. Det er via kristendommen vi gjenfødes, alle sammen. Også islam og den lille minoriteten som styrer Amerika. Alle sammen gjenfødes via kristendommen. Og derfor hadde vi Saturn under vannmannen, og så på slutten av vannmannen så kom kristendommen. Saturn først, kuben først, på slutten av vannmannen så kom Roma, kristendommen, og overlappet inn i fiskene frem til nå. Og så har Israels folk overlappet inn i verden med at de tar oss i den nye morgen. Og det er folkemakten som gjør det. Det er ikke imperium. Det er ikke en Saturn-kult. Det er ikke Roma. Men det er folket som gjør det. Det er folket som tar seg inn i den nye morgen. Så det overlapper fra vannmannen til, altså du ser Roma på slutten av vannmannen. Vannmannen er altså vannet som gir oss vann, gir fiskene vann i akvariumet. For at, som jeg sa i stad, pyramidene, de representerer vår far i himmelen som penetrerer modig jord på globalt nivå. Altså det er hele kloden under ett. Så er det vår far i himmelen som penetrerer modig jord i Kairo, i Egypt. På globalt nivå. Og vannmannen, tidsalderen vannmannen, som har vært etter steinbukken, altså pyramidene ble bygget 2500 år før Kristus fødsel, og det er 500 år inn i steinbukken, før vannmannen. Steinbukken før vannmannen, der ble pyramidene bygget. Og så kom etter, altså 500 år etter pyramidene ble bygget, så startet vannmannen. Og så har vi hatt vannmannen med Saturn, og så på slutten av vannmannen så kom Roma til makten. Og det er for at penetreringen startet i steinboken, altså penetreringen startet i steinboken, og så har egget blitt befruktet under vannmannen. Egget har blitt befruktet under vannmannen. For da hadde vi Saturn. Da hadde vi kuben som fortsatt henger igjen den dag i dag. Mekka og her. Da hadde vi Saturn som var kuben i vannmannen. Saturn? Saturn regjerer i vannmannen. Ifølge zodiaken. Så vi hadde Saturn i vannmannen. Kuben. Og det er egget som blir befruktet fra vår far i himmelen. Fra steinboken, sædcellen, via penetreringen av moder jord i steinboken, går inn i egget, som er kuben, i vannmannen. Og så kom Roma mot slutten av vannmannen, inn i fiskene, og da kom kristendommen. Jupiter, det er planeten Jupiter som rår i fiskene. Det er ikke Saturn, selv om Saturn også er her. Så er det Jupiter. Altså Peter. Jupiter, Peter, disiplen Peter, som fornekter Jesus Kristus tre ganger før solen står opp i den nye morgen som er væren. Men uansett, så altså befrukter de egget som er kuben i vannmannen. Og så kommer Roma, som er kristendommen på slutten av vannmannen, som er kuben som er bretta ut. For at kokongen, altså
Roma skal lede oss til det punktet hvor kokongen åpnes, hvor vi blir født. Så kuben i vannmannen er egget, og så er korset fra slutten av vannmannen gjennom fiskene, det er skapelsesprosessen av barn i mors mage. Fordi vi skal til korset, som er kokongen åpnet til slutt i den nye morgen. Kristendommen er borte, kirken blir borte, kokongen er åpnet, Roma har vært kokongen. Eller Roma har ledet oss ut av kokongen fra vannmannen. Det er derfor vi går via jordelement og vann. Altså det er de grunnleggende elementene helt i starten, før vi blir et menneske inn i den nye morgen. Altså det er sånn det henger sammen. Alle brikkene sitter. Og det er fordi at det handler om at vi går fra larve til sommerfugl. Vi går fra vann til land. Vi blir gjenfødt i den nye morgen. Det er sånn det henger sammen. Så det er, altså, du må tilbake igjen til når pyramidene ble bygget, 2500 år før Kristi fødsel. God natt, Louise. 2500 år før Kristi fødsel. Og Washington Monument, obelisken, symboliserer penetreringen av modig jord. Fordi at alt med Washington er sex. Alt sammen. Og det betyr, altså, de har hentet obeliskene fra pyramiden i Egypt. Det er der jeg har hentet obelisken fra. Altså, det er fra Egypt obeliskene kommer fra. Så det, alt handler om Egypt, også obeliskene. Så da må vi tilbake til Egypt, 2500 år før Jesu Kristi fødsel. Så penetrerer vår far i himmelen modig jord. Og så, dette er altså 500 år før vannmannen starter. Og vannmannen er Saturn, som er kuben, som også henger igjen i dag. Og så, vår far i himmelen penetrerer modig jord, sender ut sædcellen som befrukter kuben, egget. Og så kommer Roma, som er kristendommen, som skal lede, altså formgi, han som er i verden, skal formgi barnet, og lede barnet ut av mors mage til gjenfødsel. Fordi at korset er kuben, altså det er kokongen åpnet. Kokongen åpnet. Korset er kokongen åpnet. Det er derfor vi har søndag etter Saturday. Altså vi har Saturday først. Saturday, søndag. Saturday, søndag. Det er for at vi går fra en stor lørdag over til en stor søndag i den nye morgen. Det er en stor lørdag som vi har vært i nå, 24 000 år, som i 24 timer i døgnet, en stor lørdag. Og så går vi over i den nye morgen, som er søndag. Altså, hvis du ser, altså 24 000 år blir det 24 timer i døgnet. Og det har vært lørdag, og det har vært nachspiel. Nachspiel på en lørdag, festen inn i nattetimene. They live, we sleep. They live, we sleep. Noen er på nachspiel, mens vi sover. They live, we sleep. Nachspiel på lørdag, inn i de sene nattetimer. Festen. Noen lever og andre sover. Noen fester og andre sover på nachspielet. Før vi kommer inn i den nye morgen, som er søndag, etter Saturday. Så det er derfor Saturday er før søndag. Det er for at det er bokstavlig talt evolusjonen går sånn. Vi utvikler oss sånn. Og så... Men samtidig så, det blir kanskje litt annerledes, jeg skal korrigere litt når jeg tenker på, fordi at vi er jo ferdig med søndag egentlig, fordi at søndag er jo fiskene.
For at det representerer målet. For korset som utbrodert, representerer målet for kristendommen. Målet for han som i verden. Målet for Roma. Det er ikke noe som oppnådd helt i begynnelsen. Det målsetningen for det hele. Det at kokongen skal åpne seg, og at vi skal gjenfødes. Så derfor blir det som på en måte at vi går fra at vi har vært, altså den forrige tidsalderen var, altså vannmannen var lørdag. Fiskene var søndag. Og væren blir mandag. Starten på en ny uke. Starten på en ny uke. Det blir heller mer riktig, tror jeg. At det er vannmannen var lørdag, fisken er søndag, og så blir væren mandag. Det blir mer riktig, for at det handler om målsetningen. At kuben åpner seg. Det er der vi er nå, på slutten av fiskene. Kuben åpner seg, kristendommen forsvinner. Kuben åpner seg, kristendommen forsvinner. For når korset åpnet, så trenger vi ikke lenger kristendommen. For at kristendommen er kuben fra vannmannen åpnet, som er kokongen. Og så er vi født. Vi trenger ikke kokongen, vi trenger ikke eggeskallet. Det er sånn det henger sammen. Men jeg får ta mer i morgen, tror jeg. Jeg merker at jeg begynner å, altså jeg tror jeg må ta noen dager pause nå, for at jeg, altså, for jeg merker at jeg begynner å bli litt sånn trøtt. Og så snubler jeg på mange ord og sånn. Men jeg sitter og tenker mens jeg snakker nå, så det er liksom sånn. Men allikevel, jeg tror jeg tar noen dager ute i sola. Og så slapper jeg av litt, og så kommer jeg tilbake, og da har jeg lada batteriene litt, for at da slipper jeg altså. Men det jeg sier, det kommer fram i hvert fall. Noen ganger så er det det som er viktig, uavhengig av hvordan jeg presenterer det, og hvordan jeg serverer det. Så det kommer ut der i hvert fall. Så da slapper jeg av noen dager, tenker jeg, og så kommer jeg tilbake. Så dere får ha det bra så lenge. Men det er altså, verden blir ett, altså. Og vi blir gjenfødt samtidig, vi får én fødselsattest. Og vi blir fri. Og det blir som vi setter ned og ser på Shawshank Redemption, hva som skjer på slutten der. Det er alle de nyttige idiotene i apparatet. Alle sammen. Det er fengselsdirektøren i den filmen. Det er deres skjebne. Alle sammen. God natt.